mine dessa terracotta. De terracottas. Går det greit her, eller? Are you feeling free? Kidden dere koser seg veldig masse. Løper i stressa omgivelser, men... Dere tar vi vare på denne lille, eller? Så du er altså en herremann. Det er veldig interessant for koppen å vite det. Ok, da får vi dra og mine da kompisen vår endelig er hjemme. Og vi har the good stuff today. Klarte ikke å lage noe bedre pickaxe akkurat nå, for jeg har ikke nok XP til å gjøre det med. 29, er det noe jeg har brukt opp? Ok. Jeg bruker nemlig å dra en spawn der. Så får vi se om vi kanskje finner ting som coal og andre deilige saker. De bluestones ønsker vi også, hvis vi aldri nei takk til litt fart og spenning. Ja, vi ønsker om vi finner spawns og sånt, så ønsk meg helse til. Jeg vil da mine meg utover en plass og se hva jeg finner. Oh my awesome goodness. Har vel ikke vært her etter at jeg fikk ha i det da. The good stuff, det tror jeg ikke. Så dette er jo en hule å sjekke seg. Sjekke ut, mener jeg. Det er jo så awesome dette her, stort altså. Jeg har jo på sett og vis vært i på en lang cave-tur allerede. Fra dette sandstedet. Jeg husker ikke hvor jeg endte opp hen. Det var veldig stille, må jeg si. Jeg aner ikke hvor den ene geoden tok vegen. Jeg vet jeg fant den en eller annen gang, men... Borte en, og borte ble en. Aha. Er det noe jeg ikke har så mye av, så er det kaldt, faktisk. Så hvor kunne det vært spennende å dra i gang en... Vi får se. Jeg tror jeg får grave meg djupere ned. Men at jeg gjør det fra et sted kjent til, med mindre vi har noe spennende her oppe. Det tror jeg ikke... Lyst til å finne en sparavni-spawner. Problemet er at jeg glemte å markere hvor jeg det ploppet ut fra. Jeg husker alltid å vanne that shit, liksom. Men ellers... I have no idea where I come from. Ok, her var det skrekk på boks. Jeg har også skrekk på boks, altså. Vondt og vondt, jeg også. Jeg trenger ikke den ekle bua di. Koppangen have something already. Det blir siste greien jeg ønsker å kjøpe meg, så blir det vel en god bow. Så her er det unfound stuff. Jeg bryr meg ikke akkurat om det iron-greiene akkurat nå. Så her har man ikke vært, ser jeg. Nice, bravo. And that's it. Om jeg bare kunne vite hvor i alle dager det kom fra. Der er det lava, det har ikke så mye å si. Ja... Kan jeg i hvert fall ta med en redstonis. Man vil ha redstone til stuff and stuff. Jeg er kanskje ikke en sånn der farm dealer, men redstone er alltid så ok å ha likevel. Så, hvor kan jeg komme? Og så plukket jeg den ekle buen likevel. Hvor kan jeg ha kommet ifra? Jeg gikk jo bare en gang ned, liksom. Åja, kan det være det her stedet? Montro, åja... Very interesting. Ja, det her er sikkert stedet mitt. Eller, ja. Der har man gjemt seg en gang i tiden. Der, vet du. Der er oppgangen. Ok, nice to know. Åh, 24 og... Ja. Jeg er redd dette er et nivå som... Ikke er så bra å mine fra akkurat nå. Ikke når jeg ønsker meg ting som kaller sånn. Så jeg velger å gå opp et stykke høyere her. Og det er jo mer riske på en annen måte det da.
se, jeg har vel allerede en nice gagne her, ja. På LF-en. Og da kjører vi på. Med litt grann stripe i minds. Skal vi likevel gidde å ta med oss det her, kanskje? Trenger ikke smelter det nå. Det er jo greit å ha. Ta oss med Fortunis. Og jeg syns jeg så en cave, for det er jo òg interessant. Så det jeg ønsker å finne da, er jo en spawner med sånn der musikkdisk. Hadde jo vært veldig greit. Men du vet åssen Minecraft funker. Er det noe du vil ha, så finner du ikke akkurat noe, liksom. Du er nødt til å ikke lete etter det. Sånn som diamanter er kanskje ikke den kjempestore greia i dag, selv om det er fremdeles ønsket å finne diamanter. Dislimundas. So let's go then. Å ja, Minecraft Legends. Ja, jeg har faktisk ikke spilt noe mer av det spillet etter at jeg ga meg for dagen. Da i den streamen, så har jeg ikke gjort noe mer. Så det blir jo noe som jeg gjør kanskje i morgen. Kanskje blir det da. For at det er akkurat som jeg fryktet. Selv om det er et Minecraft-spill, så har det dessverre ikke fanget meg noe særlig når det gjelder interesse. For det første så syns jeg nok at Minecraft Legends har litt vel svak og dårlig historie. Eftersom, ja, mange av karakterene prater jo ikke. Det er veldig greit å ha sikkert en sånn historie, da, av piggdyr invaderer og gjør greia si, liksom. Uh-oh, that is not good. Cannot want you. Det er ikke bra i det hele tatt. Fordi det er vann. Så det vil man jo unngå, da. You first. Ok, så vi må sno oss, vi, da. So, what can we do then? Annet enn å sno oss. Og der fikk vi litt vel mye av det der, men ja, forresten, på dette nivået så er det jo ganske så lurt å crunche, altså snike, da, som Minecraft kaller det. Og nå har det selvfølgelig ikke kommet med i videoen, men vi har endelig fått vite når 1.20-oppdateringen vil bli løssluppet. Og det kommer til å skje den 7. juni. Så gjør dere klare, folkens. Der fant jeg faktisk diamonds på dette nivået. Det er helt fantastisk og utrolig godt. Så yes, forbered dere. Ting dere kan gjøre, er å finne geoder. Fiks dere sånne ametystgreier. Sånne charts, du vet. For jeg tror man trenger, ja, man trenger i hvert fall til den nye typen skulksensors. Skaff dere masse diamanter. Det trengs til denne her trim-greien. Skaff dere netherite. Det er noe jeg ikke har ordnet så veldig mye av akkurat i det seneste århundret. Jeg har jo litt å bruke, antagelig. Og sørg for å ha masse bambus, så kanskje du er flink med farmen, så kjør i gang med en sånn der bambufarm. Min farm i Lasap er i det tregeste laget, så der har jeg rett og slett villet finne en sånn spesiell jungel. Jeg lurer på om det heter spare jungel eller noe sånt noe. Det heter kanskje i gamle dager. Du vet, en sånn dash med jungel som har masse sånn bambu. Der har man også lettere for å kunne finne pandas. Så i Lasap så fant jeg jo en naturlig spawnet brun panda. Very interesting. Alltid veldig gøy med disse sjeldne fargene. So that's all. Ja, derimot så er jo axolotl en veldig rare dyr, blitt i hvert fall for oss bedrockers, eftersom de spawner ikke alle lushcaves. Det er det jeg har lært. Om det er en bug eller om det skal være sånn, vet jeg ikke. Det er bare enkelte lushcaves med disse vanngreiene hvor jeg, ja, for eksempel hvis man finner et sted hvor det spawner de der tropical fishes, så har man større sjanse for å kanskje at det også spawner sånne axolotls. Så der fant man faktisk 8 Dislimundas diamonds. Og det er jo skitiskerende bra saker. Man vil jo ha mye mer med kall. Jeg tenker ikke å gjøre denne videoen så sinnssykt lang. Så ja, der har dere noe å glede dere til. Pakk dere saker. Har dere
Altså, la oss si at dette er en litt eldre verden, og dere faktisk har sylkers og enkjest og hele pakka. Så pakk den ned med et par saler. Dere ønsker både saler og kaktus hvis dere finner en desert village som ikke har blitt funnet før. For det trengs jo noe helt nye for å få inn disse nye biomene. Så pass på, hvis dere da ser en kamel, så har dere deres ene sjanse til å skaffe dere en kamel. Og da vil dere ha både sal og kaktus. Husk på at kameler kan ikke holdes inngjerdet på en normal måte. De bare går rett og slett over gjerdet. Så tenk på å ha dem i et bosted hvor du kan lukke dem litt mer inne. Gi dem stor nok plass bare. Så ikke lage gjerde rundt og tro at yes, nå er alt i orden. Så bare tramper de over, liksom. Jeg vet ikke om denne bugen med leads fremdeles er i spillet. Derimot, det jeg har lagt merke til, er at despawningsbøgen er tilbake. Så ikke bare despawnet levende dyr da, i denne verden her, men det er også despawnet visse saker og ting i min andre, altså i Last Hope. Dette er ikke bra for en som ikke har greiene sine på hjelmen. Jeg mangler jo de enchanta til å overleve under vann. Ingen av villagene mine hadde det, nemlig. Så det så. Da får vi snu oss igjen. Jeg hater de vanngreiene der. Så jepp. Gleder dere? Det gjør jeg. Jeg ser veldig masse frem til 1.20-oppdateringen. Og fremdeles så mener jeg at det er Cherry Blossom, ikke bare biomen, men selve trærne og de små rosa blomstene som er det jeg ser aller, aller mest frem til. Yes, du hørte det riktig. Og jeg bare gjetter på at dette blir en sånn oppdatering du må manuelt se etter. Så husk å se etter oppdateringen den 7. juni, sånn at du ikke sitter der hele dagen og venter på at den skal komme inn automatisk. For at det er ikke sånn lenger. Det bruker å være sånn at du må laste ned manuelt. Så hold øynene oppe. Jeg vet at det ligger sånn her når det gidder ikke å bry meg om nå. Så en ball følger meg tydeligvis med meg hjem nå. Den der er det ikke noen mening på. Så det blir ikke lange mineturen. Det gidder jeg ikke. Så jeg tenker på da å skaffe etter hvert materiale da til å bygge dette huset som jeg ønsker meg. Det hadde jo vært riktig så nice. Liksom bli igjen i det grønne landet en liten stund. Men vil jeg ha terrakottegreier, så må jeg jo uansett tilbake til dette stedet. Så det er bare koselig å komme i gang med livet. Kan hende jeg bygger meg en annen tradinghall. Vi får se på det. Jeg mangler silkedødsgreier, og jeg mangler jo et par sånne armor pieces. Det er liksom det jeg mangler. Sånn. Enda en gang. Var ikke akkurat du der? Ok. Så akkurat nå så spiller jeg aleine, for at vi spiller tydeligvis til forskjellige tider. Jeg vet at denne vennen av meg spiller gjerne på nattestid, og min døgnrytme har jo holdt seg ganske bra i en lengre periode nå, så jeg er våken gjerne sånn på morgentimene, og det betyr jo også at jeg kanskje legger meg tidlig på kvelden. Så vi krasjer litt der, men det hender selvfølgelig at vi møtes. Når det gjelder de tre andre, så vet jeg ikke. Det høres ut som de er mer interessert i andre ting. To av dem er kanskje mye mer interessert i å spille Minecraft på Java, efter det jeg har forstått, å kjøre sin egen vei, hvilket er helt ok. Vi har jo fortsatt kontakt og sånn. Så da tror jeg hovedsakelig, i hvert fall i denne nye verden, at det kommer bare til å bli oss to som spiller her. Jeg har virkelig ikke inntrykk at de tre andre har lyst til å spille i min nye verden her. Men vi får se når den 1.20-oppdateringen detter de innom, om de kanskje har lyst til i hvert fall spille i Last Hope og finne disse tingene. Det kan hende at de får lyst til å være der da. Det vet jeg ikke. I alle fall, jeg spiller fortsatt begge verdenen, både Muddy Adventure, som da er denne verden, og Last Hope. Jeg forbereder til den oppdateringen, jeg også. Jeg håper liksom hver gang at det her bare skal være en sånn shorts cave, men det er ikke det. Ok. Det var jo så mye greier òg da, veit du.
Så jeg har funnet diamanter og må si meg veldig glad for det. Det eneste jeg skulle ønske nå, var at jeg fant mer kull. Det sies jo at det er disse høye fjellene, der skal det være mer kull å finne i høgden. Det tror jeg nok stemmer. Men dette er på sett og vis ikke et sånt megahøyt fjell. Så det er det vel litt mange på i denne verden her. Fremdeles veldig interessant å kjøre på med en survival-verden her, må jeg si. Rett og slett for at man har helt andre typer utfordringer. Og at i starten så er det ganske så mye vanskeligere å komme i gang med livet. Hørte jeg en Jeg hadde vært veldig glad hvis jeg bare hørte en cave her, liksom. Hørte, altså. Så det man ikke fant i dag, var en spawner. Hvilket selvfølgelig er synd. Men jeg har funnet andre gode saker. Og jeg fant ikke mer bluesteiner. No more blue stones. Og man har jo veldig mye av det her allerede. Ok, så jeg Der tenker jeg at jeg sier stopp, og så går vi tilbake sånn at jeg forstår hvor jeg er hen. For er det noe annet jeg trenger, så er det jo materiale til å bygge dette huset. Har veldig lyst til å putte mine villagers nedi svampområdet. Så vi får se hva jeg gjør der. Om det rett og slett kanskje bare slenger hele hurven inn i en treninghall. Det kan godt hende. Jeg tenker veldig masse på å gjøre det, for da har jeg liksom noe sånt i nærheten av der jeg bor. Jeg trenger så sårt flere villagers å handle med, da diamanter ikke er så himmelig enkelt å finne. Mange liksom spader og sånn, så det er veldig mulig at jeg skaffer materiale til det. Så hva blir neste ting i Mundy Adventure? Og det er ikke så godt å si, altså. Det kan hende, da, som sagt, at jeg vil finne mer materiale til å bygge dette huset. Og da kommer det til å gå en del tid i Desertland, for det er terrakotta jeg ønsker meg. Vi får se hva jeg ønsker meg. Kanskje det bygger i med vanlig mudd. For rett og slett sedan, sier jeg bare. Så yes, har vel muligens mange mangrovetrær jeg må ta ned uansett. Før jeg i det hele tatt tenker på noe annet. Hater at vi er så omringet av disse vanncaves. Det er ikke så gøy. Og at jeg ikke fant noen sånne deilige coals. Så er jo spørsmålet, da. Der er den. Så da er oppgangen her. Så da har jeg altså to villagers her i mitt heim. Som viste litt hva det var for noe. Så det er blitt en til. Jeg har gitt dem litt grann mer mat. Så hvem vet hvor mange som egentlig finnes der oppe når jeg kommer opp nå. Jeg bruker jo liksom å sove vekk natta der. Jeg vet ikke om villagerne har lagt merke til den sengen der. De er jo litt hundeaktige, sånn. Så ja, det blir absolutt neste greie jeg kommer til å jobbe meg mot. Det tar sin tid. So that's it. That's really it. Så det huset der som er midlertidig, det mangler jo også et tak, blant annet. Og her løper et av våre barn. De er på en måte litt stressende å se på, for de gjør liksom ikke annet enn å løpe rundt. Jeg skulle nok ønske at de kunne roet seg ned en del. Der har jeg lagt ifram meg den sengen. Der har vi nitwitten vår. Han viste seg å være en herr nitwit. I hvert fall for nå, da. Jeg veit åssen villagers er det vi skifter på. Det gjør det som trengs å bli gjort. Jeg vet ikke hvor min andre lille venn er. Altså, her føler jeg at jeg har veldig lite med Hva skal jeg si kontroll over disse villagerne. Kanskje fordi det er så høyt oppå. Det er de liksom er overalt. Underspann man jobber inne, da. Så var du her hele tiden. Det er så amazing. Alright, der har vi det. Ha det bra, det, folkens. Vi ses igjen snart i noe helt annet, kanskje. Men vet, jepp, vi ses. Ha det bra. Ha det, ha det.